finner plassene sine også I sangen. Nei, men det da står bak seg stenger det skremt fra deg. For lærere som kommer til seg, tror jeg at det faktisk Mathias han har pønta seg Sånn som han kan best Rett før han skal på fest Nå står han klar på scenen Det blir show Vi har grini, vi har ledd Snekker av sketsj og sang Vi har holdt på natta lang Vi endelig I gang Nå står vi klar på scenen Det blir show Vi har fått det til En ny revy Ta et bilde nå Ryst det til du ser det Nå må du følge med Så kom og sett deg ned Det ego blad Her på vår revy Følg med nå Skal du få se Hva vi har drivet med Her skinner den I fjor, det ingen kjære mor. Nå står vi klar på scenen, det blir show. Baby, vi har fått det til, en ny revy. Ta et bilde nå, ryst det til du ser det. Nå må du følge med, så kom og sett deg ned. Baby, vi har fått det til En ny revy Ta et bilde nå Rest det til du ser det Nå må du følge med Så kom og sett deg ned Finn deg en god plass Baby, vi har fått det til En ny revy Ta et bilde nå Men det kommer helt an på prisen, egentlig. Men visste dere det at mennesker, de dekka lær, de. Mens dyr, de dekka garn. Mm. Og de mest hovne menneskene, det de som har allergi. Hvordan vet du det, da? Det vet jeg fra hjernen min sitter inne I nøtta. Ja. Bak panna, opp I hodet, der ligger hjernen, og så svømmer den rundt. Og hvis du går en tur, og hjernen bare ramler ut, liksom, da klarer du ikke tenke klart lenger, og så klarer du ikke finne veien hjem.
Nei, men det er jo fordi at hjernen egentlig bare er et kålhode, da. Er ikke hjernen en muskel, da? Nei. Muskler, det er jo sånne nakkekoteletter, da, som man har inni armen. Nei. Muskler, det er ballonger som er fylt med spinat. Ja, for kroppen må ha mat for å overleve, det sier mammaen min. Ja. Men mammaen min, hun sier det at hvis man spiser lite, så går man ned. Jeg vet ikke helt hvor ned, da. Kanskje ned i kjelleren. Men det sier i hvert fall mamma. Ja, og onkelen min. Han gikk ned 30 kilo, vatt han. Oi. Og så måtte han operere bort forhuden. Tenk om at du opererer bort forhuden, da. Ja, men det er jo i hvert fall ikke et øyeeple, da. Øyeeple? Ja, øyeeple, det er sånn når du får... Plutselig oppdager et eple, nesten helt uten å vite det. Du får liksom bare plutselig øye på det. Men jeg fikk helt plutselig penger i maven, ja, for jeg bare putta penger i munnen, og så hoppa jeg på trampolina, og bare vips, så var den i magen. Da kom den inn i tarmen, og der er det masse gjørme. Da hadde du indre verdi. Ja, for indre verdi, det betyr at man har vært så uheldig å svølge en 10-kroning. Søstra mi, hun har kommet til puberteten, hun. Når man kommer i puberteten, da blir kroppen så forandret at man ikke kjenner den igjen. Og gutter, de får sånne utvekster. Og jentene, de blir blødere. Ja. Og så får man øynene opp for at guttene og jentene kan brukes til forskjellige ting. Er det da man kan få baby i maven? For hvordan skjer det egentlig? Jeg vet det! Jeg vet! Det kan jeg! Da! Først så blir moren bestøvet, og så slår det støvet røtter, og så kommer babyen ut i en luke gjennom moren. Da må mammaen til sånn gynekolog, og det gynekologer, det er sånne som kikker inn i folks private eiendeler. Da håper jeg den gynekologen er tett i nesa, så han slipper den stanken der. Det stinker sikkert promp! Promping er kroppsspråk. Ja, men bevisstløse folk, de promper jo helt uten å vite det. Bevisstløse folk er ofte veldig slappe. Ja. Og så dør de. Og når man dør, så er det nesten som å bare forlate en skrothaug. Når kjøttet går sånn skikkelig oppløsning, da vet man at man er død på ekte. Men visste du det at å være død, det er akkurat som å være dum? Nei, hvorfor det? Du merker ikke selv, men det er veldig trist for de rundt deg. Jeg overhørte naboen her forleden. Legg ut om hvor mye penger han hadde spart på fastpris på strømmen. Altså, spør du meg da, så er det temmelig skammelig å måtte skryte av at man ikke har råd til slike fasiliteter som strøm. Selv så kjøper jeg jo aldri noe på tilbud. Så den strømstøtten, den takket jeg jo selv nei til. Men nå har jeg fått lagt opp varmekabler på plenen ute på hytten på Kjøbe.
Ja, altså, men det jo mest for at gartneren skal måtte slippe å gå permittert i vinter, da. Og så holder jeg 37 grader i annekset. Men det jo sånn at au-pairen skal føle seg som hjemme. Ja da, Oda. Jeg kanskje en ufordregelig jævel, men jeg i det minste pen. Men altså, det jo ingen tvil om at det mange som sliter økonomisk for tiden. Så jeg har jo gjort mitt da, for å hjelpe noen som litt mindre privilegierte. Eller som regnskapsføreren min sier at det en genial måte å få gjemt unna litt penger på. Og, så med det så har jeg fått meg sånt fadderbarn. Så hver måned nå så overfører jeg en liten slant med penger da, til en sånn fattig bondeknøll oppe i det kalt Snorre Langeland eller noe. Det vinter, det betyr han nå må brøyte. Han fornøyd og han tar jobben på strak arm. Det et jævla slit å jobbe hele døgnet. Mens kjæringa hjemme, alene og forlatt. Han kommer fra en slekt full av bønder. Å være bonde, det livsstilen hans. Kjæringa savner han i huset. Det i traktoren at han virkelig hører til. Han har den fineste traktoren i hele Red. Det den største han bruker å brøyte med. Han har vært denne bygda jo sprø. Han har den feteste traktoren i hele Red. Han god som gull og passer bra som bonde. Han steller fjøs og dyr og unger av og til. Han har sagt han kommer inn igjen til middag. Han står fortsatt her, så i kveld må neta kald. Han har den fineste traktoren i hele Red. Det den største han bruker å brøyte med. Han har vært og måkt, og nå skal han sprø. Denne bygda jo sprø. Han har den feteste traktoren i hele Red. Måker time på time for at vi skal ha det bra. Men det ikke som far som jeg vil vi skal ha. I kveld var det rundt og hoppet. Men du var ikke der for ikke jobbet. Så nå sitter du ut i traktoren og manner deg opp. Han har den fineste traktoren i hele Red. Det den største han bruker å brøyte med. Han har vært og måkt, og nå skal han sprø. Denne bygda jo sprø. Han har den feteste traktoren i hele Red. Han har den feteste traktoren i hele Red. Han har den feteste traktoren i hele Re har fostret mange artister, det det ingen tvil om. Vi har Aqualene, Charlotte Sofie, Revojammer, The Dicks, og for ikke å glemme Wrong Direction. Vi skal nå ta imot et band fra Re, ikke fullt så kjent kanskje, men like fullt et band fra Re. Ta vel imot Re Rock!
Hva som har skjedd nå? Har det skjedd noe nå? Ja, det må jo ha skjedd noe. Du kom jo helt alene. Å ja. Nei, du skjønner, bandet mitt er oppløst igjen, det. Det er oppløst igjen? Ja. Ja, det må jo være fjerde gangen på en uke, det. Nei, det er sjette gangen på fem dager. Ja. Men hva gjør vi nå da, det? Nei, si det. Hva gjør vi nå? Ja, du får ta en låt du, da. Nei, tror du det har noe for seg? Nei, jeg tror vel egentlig ikke det, men du har jo kommet, så noe må du jo bidra med. Ja, da må det bli noe heavy nå, da. Ja, noe heavy metal. Du ser jo såpass belastet ut at det blir noe greit. Ja, men da tar jeg noe heavy metal rock! Men du sier på at det låter jo regnspikket trekspill, det der. Ja, det ikke langt unna. Nei. Men hvordan kan det låte trekspill av en gitar, da? Oh, ja, men jeg spiller ikke på den. Jo, ikke det, nei. Nei, nei, jeg bare mimer, ja. Ja, det ante meg, du. Det gjorde det, ja. Ja, du gjør vel som popartister flest, da? Yes. Ja, du bruker playback. Hæ? Du bruker playback. Nei, jeg bruker Roger. Roger? Ja, det kameraten min fra Fon. Jaha. Eller han bor på Svinvål nå, da. Ja. Kjøpte seg svært hus og greier. Ja. Huset var ikke så svært. Ja, ja. Med tomt, da. Ja, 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 det er greit. Det er uinteressant for publikum hvor han kommer fra. Han kommer fra Fon. Ja. Men han bor på Svinvål nå, ja, da. Ja. Så tror du ikke kommunen sa nei til at han skulle bygge på? Ja, men... Han trives vel bedre på Svinvål nå, da? Ja, men kommer du fra Fon, vet du, så trives du overalt. Ja, men nå tror jeg vi skal glemme Fon fullstendig, ja. Ja, da vil vi heller konsentrere oss om Svinevold. Nei. Nei, vi skal snakke om deg og din musikk. Ja. Ja. Du sier at du bruker Roger i stedet for trekspill. Jeg bruker Roger, ja. Ja, i stedet for gitar, men jeg, i stedet for playback heter det. Jeg bruker Roger. Ja. Da anmoder jeg da at han står bak der, bak det sceneteppet. Der står Roger og spiller trekspill, og du står foran her og spiller gitar. Ja, altså det er ikke akkurat sånn. Men det er så nære at det vet du hva, det godtar jeg. Ja. Hva mener du med det da? Nei, Roger, han står bak der, han. Ja, ja. Men Roger kan ikke spille trekspill, vet du. Nei. Nei, han kan ikke spille trekspill det helt tatt, da. Nei. Så han har tatt med seg kameraten sin igjen, som står bak Roger igjen. Det er plass til jævla mye ja, folk, ja, vet du. Ja, ja, ja. Men hva er det Roger gjør bak der da? Ja, men jeg er nødt til å ha med Roger. Hvorfor det? For det er han som eier trekspill, det. Men altså, det må jo være mye bedre for deg å få tak i en kamerat et eller annet sted ifra. Fra Fon. Ja, drit i det da, men som har en gitar, og så kan spille på den gitaren, ikke sant? Og bruke han bak der. Hvorfor det? Men skal ikke dette være troverdig da? Folk skal jo tro du spiller gitar. Ja, men alle her trodde det nå. Nei. Det er ingen som tror at du spiller trekspill på den gitaren der. Jo, det tror jeg at de trodde altså. Nei. Altså, hvis det står en kar foran her med blokkfløyte, og en bak der med tuba. Det er ingen bak der med tuba. Jeg har vært bak der, jeg. Det er jævla mye folk. Ja, ja. Men du kan ikke forvente at det skal låte blokkfløyte av... Nei, jeg mener at det skal låte... Du, nå må du bestemme deg. At det skal låte tuba av i blokkfløyte, det er det jeg mener å prøve å fortelle deg. Har du noen gang sett en punker med blokkfløyte? Nei, men altså, jeg gir opp. Jeg, for å si det enkelt at du må ha gitar bak der. Åh, ja, sånn at det låter likt i begge ender. Ja. Ja. Det tror jeg ikke Roger ville likt. Hvorfor ikke det? Roger er jo jævla god til å spille gitar, da. Altså, så Roger som står bak der og ikke gjør noen ting, han kan altså spille gitar? Roger kan spille gitar, ja. Men hvorfor i all verden spiller ikke Roger gitar, da? Ja, men det sa jeg jo til deg. Det er han som eier trekspillet. Men det er vel ingen lov som forbyr en kar som eier et trekspill å spille gitar? Jo, jo, jo. Hvilken lov er det da? Det står i trekspillloven. Står i trekspillloven. Hva står i denne trekspillloven da? Der står det at du ikke skal andre trekspill enn meg. Det skulle ikke stå noe mer i denne trekspillloven da? Du kan ha en torader på si. Jeg begynner å lure på om du er musiker igjen.
Jeg tviler faktisk litt selv. Ja. Men da synes jeg egentlig du skal gå, for du har ikke noe her å gjøre. Nei, jeg har i grunn ikke det. Men før jeg drar da, så vil jeg gjerne få spille en låt for dere på sekkepipa mi. Ja, nei, det må jeg si, altså. Ja, nei, jeg på et veldig, veldig bra sted akkurat nå. Ja, nei, ikke sånn mentalt, nei. Nei, jeg gikk nettopp inn i barn på Fjellborg. Ja. Ja, nei, oi. Du, jeg har glemt at jeg skal holde foredrag, ja. Ja, vi snakkes. Ha det. Hei! Hei, hei, ja. Ja, ja, nå er det et år siden jeg var her sist. I fjor så ble jeg invitert hit for å holde et foredrag om kvinners månedlige utfordringer. Ja, var det noen som var her kanskje? Ja, hva er det? Og i år så har jeg blitt invitert tilbake for å holde et foredrag om kvinnehelse. Det er jo det som er mitt fokusområde. Ja, jeg gründer. Gründer kvinne. Ja. Og så, det er så mye fint lokalt her oppe i Re. Ja, fordi at jeg var på Revetal forrige dag. Og der leste jeg i Re-avisa at det skulle komme en sånn birkebeinerfigur nede i rundkjøringen der. Det hadde Re hatt veldig, veldig godt av. Litt mer sånn staute mannfolk. Ja. Ja, for altså, enten så er de mye opptatt, eller så er de oppbrukt. Nei, nå snakker jeg meg bort. Det var jo ikke det jeg skulle snakke om. Jeg har kommet hit for å fortelle... Jeg kan sette frem med den, ja. Jeg har kommet hit for å fortelle om min store suksess som gründerkvinne. I fjor sommer så lanserte jeg en rynkekrem. Det er lurt når man nærmer seg 40. I den rynkekremen så var det masse bra lokale ingredienser, for det er veldig viktig med lokalprodusert og sånn. Så der var det masse fint ifra både gårder og bønner her oppe i Re. Det var både honning, og det var mynte, og det var oksemelk. Ja, akkurat den siste der, den var ikke mattilsynet sånn veldig fornøyd med. Det sto ikke i innholdsfortegnelsen heller for så vidt. Men det lå jo i navnet da, og det er jo fransk, for fransk er jo litt sånn luksus, ikke sant? Så det, ja. Og hvem er det som ikke vet hva le papa momo betyr? Nei, så den måtte jeg rett og slett bare skrinlegge, og så tenkte jeg, nei, da får jeg forske litt videre da, på hva vi kan utnytte her oppe i Re. Og så tenkte jeg det at det er jo veldig mange av oss damer som synes det er litt ålreit og ser liksom litt bra ut, ikke sant? Og da putter man gjerne ting inn litt sånn her og der. Og da tenkte jeg, finnes det noe godt alternativ for Restylane her ute på landet da? Og da var det et par grisebønner borte i gata her, ja, som bidro veldig til det. Og da lanserte jeg Restylane da en nøff. Ja, mattilsynet var ikke så veldig fornøyd med den heller egentlig, altså. Nei. Så da tenkte jeg det, nå til sommeren, så tenkte jeg, nå skal jeg gå for et helt, helt nytt produkt. Veldig naturlig. Veldig bra, ja. For jeg venter liksom bare litt på, jeg vet ikke om dere vet det, men det er en sånn skikkelig gullgruve her oppe i Fon. Og så venter jeg bare nå på at det skal komme forbud mot bading på Revåvannet. På grunn av algevekst. Alger er jo, som dere vet, veldig, veldig godt for rynker. Så da tenkte jeg det at det må jeg jo bare utnytte, ikke sant?
Og da det så fint, for da kan de bare få vokse og gro seg skikkelig gode og store der oppe. Og så kan de bare seile ned Ævlelva. Og så kan jeg hente de ferdig renset på Sem. Ja, lave lønninger og sånne ting over, det kjempefint. Ja. Og det hadde jeg altså tenkt å kalle Alger Derivaux. Om hele rev Den starter på rev Og slutter rett utenfor Semmes sted Og hver gang jeg våger Å bade I deg Blir jeg aldri ren Og det sitter et gjørmete lag Fast under mine ben Hvorfor, hvorfor, når det renner så mye vann gjennom deg? Det kan nesten virke som kuene driter rett ut I deg. Og jeg føler meg kvalm for lukta og gjørma du skjenker meg forkastelig. Rensende damm ut på Semmenplass Som skal rense bort møkka Og drite til kua som gikk på dass Og hver gang jeg våger å drikke av deg Blir jeg skikkelig sjuk Og jeg kjenner et ubehag vrimle Og snu seg rundt I min buk Jeg lurer jo på, hvorfor du så gromsete? Hvorfor, hvorfor, når det renner så mye vann gjennom deg? Det kan nesten virke som kuene driter rett ut I deg. Og jeg føler meg kvalm for lukta og gjørma du skjenker meg. Forsvaret for å ta imot det som godt Jeg har bada I deg og teller alle virus jeg har fått Åh, jeg lurer jo på Hvorfor du så gromsete? Hvorfor, hvorfor når det renner så mye vann På grunn av mye smuggling av kyr og andre gårdsdyr over den gamle kommunegrensa, så vi nødt til å sjekke bagger og bagasjen som skal over. Ja vel. Så hvor har du vært hen? Nei, du, jeg har bare vært en liten tur ut på Eik, ja. Jaså. Og hvor har bagasjen din oppholdt seg? Nei, du, ja, den har jeg for så vidt tatt rett ved siden av meg hele tiden, oppå si. Ja, du har ikke lagt den fra deg noe sted? Nei. Du har ikke sånn at du har gått bort fra den litt? Nei.
Ikke sett bort fra noen sekunder. Nei, du, det er som jeg prøver å si deg, at den baggen her, den har jeg hatt ved siden av meg hele tiden. Og jeg har ikke tatt øynene fra den i det hele tatt. Nei, men da er det kanskje sånn at jeg kan se opp inn. Nei, du, helst ikke. Hvorfor ikke det? Nei, for den er stoppfull av narkotika. Hei kjære, nå syns jeg du begynner å bli stor. Du minner stadig mer og mer om svigermor. Hva med å kle deg litt mer sexy nå og da? Og er du stille under kampen, blir jeg glad. Hvis du er en som håper på et langt og lykkelig liv, så må ikke du si sånt til kona di. På bursdagen din, da blir det jakt og guttetur. Jeg har ikke spurt, men vet at du blir aldri sur. Gå og lag litt middag mens jeg ser på Robson Green. Hans fisk er sikkert litt mer spennende enn din. Hvis du er en som håper på et langt og lykkelig liv, så må ikke du si sånn til kona di. Maten du lager smaker stort sett ganske greit, men ikke godt nok til at jeg skulle bli så feit. Og takk for genseren som du strikka, det tok tid. Kunne blitt fin den hvis du hadde gjort deg bitte, bitte grann mer flid. Hvis du er en som håper på et langt og lykkelig liv, så må ikke du si sånn til kona di. Du er en som ikke vil bli avliva med kniv, så må ikke du si sånt til kona di. Grandiosa. Fiskepinner. Grandiosa. Fiskepinner har vi òg. Jeg er en fattig gutt, kan jeg få litt penger, please? Hva ser jeg ut som? Jeg er ingen sparegris. Kanskje du kan få litt hvis du tar med søpla ut? Det
er fest hos Daniel, kan ikke jeg få dra? Nei, vet du hva? Jeg fikk ikke la deg dra. La meg dra. Ikke la deg dra. La meg dra. Ikke la deg dra. La meg dra. Ikke la deg dra. Men la meg dra! Nei, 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 nei! Snille mamma, la meg dra. Hvis du spør meg en gang til, så blir jeg sint. Så sint, så sint! Hensyn til meg. Åh, hytta, jeg må snart dra på hytta. Må bare dra, må bare vekk fra det her. Til slutt så er det verdt det for meg. Ja, hei. Jeg skulle gjerne melde om en feil oppe i Vårdalen, ja. Åh, Våle. Vårdehallen, gamle Re kommune. Åh, oppi der, ja. Du, da må du bruke appen vår, og så må du legge inn en sånn borgermelding. Men appen sier at ikke det er et kommunalt bygg. Det er et kommunalt bygg, ja. Ja, altså, jeg vet jo det, men appen nekter. Ja, da må du prøve å ringe vakttelefonen. Er ikke det utenfor åpningstida? Dere har jo åpent nå. Ja, men altså, vi sitter jo her inne i sentrum. Kan du ikke ringe en vaktmester, da? Skal jeg gjøre det? Skal jeg ringe Kurt, da, eller? Ja. Det høres bra ut. Ha det bra. Så hadde det ikke vært for disse folka som ringer og maser hele tiden, så den jobben har vært super, den. Det er jo bare mas, mas, mas. Tønsberg kommune? Hei du, jeg står på samfunnshuset her, og det er ikke lys i julegranen, da. Den skal være satt opp med lys, ja. Ja, det er satt opp lys. Ja, der skjønner jeg ikke problemet. Ja, de virker jo ikke, da. Å nei, men da må du ringe Laugstol. Er det min jobb, da? Er ikke dette kommunens jobb at dette skal funke? Altså, jobben er gjort, den. Så da får du heller ringe en lokal vaktmester om hjelp. Uland, eller? Ja, det høres fint ut. Ha det bra. Det er jo ingen som spør hvordan jeg har det. Jeg bare sitter her og gir og gir og gir dag ut og dag inn. Neida. Tønsberg kommune? Hei du, jeg ringer fra FON og lurer på når i alle dager har dere tenkt å komme og brøyte opp i her egentlig? Hvor da, sa du? Fra FON. Akkurat. Altså, da har kommet sånn 1 centimeter snø da, så farlig kan det vel ikke være. Nei, men nå har det seg sånn at det kanskje snør bittelitt mer her på bygda enn det gjør inne i byen. Det kan jo ikke vi se. Vi sitter jo i sentrum. Ja, men kommer det noen og brøyter her? Jeg skal på jobb. Altså, kan du ikke bare ta en dugnad? Alle har jo traktor oppi der. Men
jeg har jo ikke traktor, jeg bor jo i et byggefelt. Du får ringe noen om hjelp da. Jeg skal rigge Fon løypelag og ta skia til jobb da, eller? Ja, det det samme for meg. Så nå det snart mai, og det gleder jeg meg så sjukt til. Da det sommertid. Jeg ferdig en time tidligere. Tønsberg kommune! Ja, hei. Jeg ringer oppe fra Meskumsky. Nei. Nå bare finner du på navn. En stor kommune født. Noen sa at vi var nødt til å sammenslå. Mange lurte på, ville vi bli glemt? Mange planer lagt på vent. Jeg skulle barna le. Jeg tror Tønsberg glemte det. Her blitt så kaldt overalt. Intet ungdomshus. Alle planer lagt i grus. Re, jeg vil tilbake til ditt trygge nye varme. Tønsberg er for stort for meg. Re vil forsvinne. Gammel skulle få det godt på helsehuset stort og flott. Men der ble det trang. Kan vi splittes langt? Men den tidens sorg sikkert fint på Trelleborg. For spare må vi visst. Synes det ganske trist at våre unger må ta ytterjakka på i klasserom så kald. Når tempen senkes overalt. Re, jeg vil tilbake. Eldste by rives ned og bygges ny. Middelalderdag hokket stå ved lag. Slagene på Re viktig for politikere. Vi prøver likevel å holde på vår bygde sjel. For her vil vi bo selv om barna lo. Nok mer i gamle Re. Lite får vi gjort med det. Re, jeg vil tilbake.
Hipp, hipp! Hurra! Var det så vanskelig? Sa du navnet mitt nå? Nei, Kjell. Nei, Kjell, jeg prater jo for faen ikke til deg. Nei. Først så sier du ikke Kjell, og nå. Nå sier du Kjell. Det er jo ikke godt å vette hvem du prater til. Stakkars Traver står her i fred og ro på 17. mai og prøver å... nyte en is. Det er 17. mai, vet du. Eneste dagen du kan drite i tempelet. Kroppen full av alle saker du prøver å ha som... Eller egentlig ikke prøver å ha, da. Som fast dårlig vane, sånn som is og brus. Og i hvert fall pølser. Kjell. Pølser! Kjell, ja. Ja. Altså du propper jo i deg alt du finner av laboratoriet og ikke-laboratoriet fremstilte godteposer på hvert eneste gatehjørne ifra Horten til Tønsberg. Så hva bryr egentlig du deg om hva de putter i de der pølsene da? Ja, og ikke bare det! Men du er jo tjukk i tillegg! Så det at ikke du propper deg full av pølser og drit fra før deg, Kjell, det tror jeg ikke noe hei, på, ass! Hei! Hei! Ikke ha på meg. Er du klar over hva pølser er laget av? Nei. Møkk! Møkk! Maskiner! Hurra! Ut beina! Jeg skulle bare vært forbi her, gutter. Maskinelt utbannet kylling. Det er roboter, mann. Roboter? Roboter, sier jeg. Robot, jeg vet du hva, Kjell. Nå tror jeg du stukker. Ja. Men du, Kjell, hvem var han som gikk for meg her i stad? Hvem da? Nei, skutt da. En vinterdag, en sommerkveld med fjord og fosse vel. Hei! Hei! Halla! Halla! Du vet, Kjell, ja. At 17. mai, altså jeg sverger, da svingte det altså så greit at jeg så livet mitt i en revy. Føleren! Føleren! Det er nesten som om noen ganger som at det her bare er iscenesatt. Ja. Og så går man liksom av scenen, og der møter man seg selv i døra. Hva sa du nå egentlig? Jeg sier det, Kjell. Og så er det liksom som at man går av scenen, og der møter man seg selv. Gratulerer med dagen. I døra? Har du bursdag nå, Kjell? Fy faen, jeg var helt sikker på at jeg hadde dratt hjem allerede. Ja, men... Var det ikke sånn at jeg skulle være med? Jo, faen. Ja.
min kjære, her er noen ting som du bør lære. Hvis du for alltid vil at jeg skal være din. Ta meg med på date, for det fortjener jeg. Og ikke glem å kjøpe fine blomster med til meg. For hvis du er litt grei, så gjør jeg alt for deg. Kjøper alt du vil, alt du trenger og litt til. Du elsker jobben din, det gjelder også min. Ikke forvent at det blir sylt og satt og hjemmebakt. Jeg kan ikke lage mat, er det du kaller lat. Syng en sang med meg, syng, syng en sang med meg. Forventer at du behandler meg så stilig, selv om jeg er helt urimelig. Si at allting vil bli bra. Hør her, min kjære, her er noen ting som du bør lære. Hvis du for alltid vil at jeg skal være din. Hør her, min kjære, hvis du gjerne vil at jeg skal være villig og varm, si jeg er vakker, søt og fin. Hvis vi krangler litt, er det ikke fritt. For at hvis du tar på deg skylda, så blir du tilgitt. Selv om det var min feil, jeg tar vel aldri feil. Nikosia, nikk, Nikosia. Forventer at du behandler meg så stilig, selv om jeg er helt urimelig. Si at allting vil bli bra. Hør her, min kjære, her er noen ting som du bør lære. Hvis du for alltid skyttende dritt, asyl og folkeskikk. Og kjøp meg en ring, kjøp, kjøp meg en ring. Forventer at du behandler meg så stilig, selv om jeg er helt urimelig. Si at allting vil bli bra. Hør her, min kjære, her er noen ting som du bør lære. Hvis du for alltid vil at jeg skal være. Som jeg vil. Mellom Esken, Ski og Svinevoll, der lå det et gammelt hus. Som alle så at dette hadde blitt satt opp i alkorus. Der finnes det quiz og revy og en og annen stand-up kveld. Og alle er velkomne, helt fra Laila og til Kjell. For hvert år blir det revyfest med band og alkohol. Og revygjengen de raver rundt med nybrent etanol. Så flyr de rundt og danser, men god kveld blir fort god natt. For et av nolen er affonsfabrikat, og huet føles som vatt. Så gikk de rundt og pratet litt, og lurte på hva gjør vi nå. Mens festen stilna og håpet sank, og kvelden kom sigende på. Da sa gitaristen vår til revysjefen vår at de har jo både band og øl. Så de åpna hver sin kassepils, så alle fikk forsyne seg selv. Og revynatta var lys og lang, og det gikk publikum på publikum på dass. Noen gikk på utsida, og noen gikk på innsida, og noen i et halvliters glass. Det ble tomt for alt av alkohol, dopapir og etanol. Tomt det et og sunn fornuft. Og alle
alle som kom minglene, de kom da bra til pinglene, så folk måtte gå ut for luft. En hadde jeger og Bacardi briser, en annen hadde akkevitt som gjør at du gliser. En hadde tre bakke konjak fra skapet, en annen hadde vin med et bilde av en ape. Det var tomprat og alvorsprat og karslisladder, tullprat og fylleprat og litt annet snadder. Og før sola steg uten masten mot sky, ble det starta en dag på ny. Kan vi spille litt saktere? Litt fortere. Timene gikk og de fikk sunget noen toner. De fikk spydt litt og ledd litt og svidda noen kroner. Og da det kom en taxibuss med folk fra Fon, fikk de salen til å gynge som en kraftstasjon. Men til sist hadde folka på festen fått nok, og da gitaristen gulpa opp en WC-blokk. Da var ikke sjefen for dette huset, han var ikke sein med å blunke med lyset. Og siden har ingen sett dem, bortsett fra en og annen journalist, som kan melde om et vellykket revy uten en eneste jurist. Og når folk trenger en skikkelig fest neste år når det blir vår på ny, da bare leder de trafikken inn på Fjellborgvern, der det har blitt satt opp en ny revy. En ny revy. Korpsøving forrige dag, og dirigenten har, jeg kødder ikke, han har en dass av ekte gull. Nei, nå veler du feil. Det er sant. Du må bli med, skal jeg vise deg. Hva var det vi skulle nå? Jeg skulle ikke du øve til 17. mai, da? Ja, det er mulig det, men jeg husker jo ikke hvilke sanger jeg skulle øve på, jeg. Nei, da blir det vanskelig. Du tror ikke de skal øve på den Ja, vi elsker, da? Hvem da? Ja, vi elsker! Ja, men hvem elsker vi? Nei! Den derre nasjonalsangen. Ja, vi elsker! Veldig pent. Ja. Ja, det er jo logisk, det, da. Ja, tror det. Ja. Skulle vi på korpsøving nå? Nei, ikke vi! Du? Jeg skal bare følge deg. Ja. Men du må bli med inn og se på driteren. Den er av ekte gull. Nei, du tuller med meg. Jo, ta så bank på, du, nå. Hva gjør jeg her nå? Du skulle på korpsøving. Ja. Å ja, Gunnar, han som dreit i tubaen din, har kommet. Hva var jo her i fjor, jeg? Det husker vel du? Ja. Vi bytta jobb, jeg, da. Fikk nok av karamell og strøm. Kan si det kom som et sjokk. Så nå har jeg begynt i det tekniske tap nå. Eller som vi kaller det, hektiske tap. Ja.
ble satt av mamma male en bod i fjor. Men det glemte jeg helt bort. Så jeg tenkte det var bedre med en bortforklaring enn ingen forklaring. Så jeg sa til sjefen at det regnet sånn. Så jeg fikk ikke mart. Men da sa han at det var ikke sant. Men det visste jo ikke jeg. Ja. Altså, så i våres, vet du, så ble jeg satt og så plante blomster i alle potter og bedd. Med på her. Og da var det ikke trygt å kjøre bil gjennom Revendal litt, altså. De sto med rumpa opp i været, alle damene, vet du. Og så stjerte avlegger her. Ja. Ja, du var der, du. Ja. Ja, nå glemte jeg helt hva jeg skulle si. Jo, det var der jeg traff på kona mi for første gang. Men det går mye bedre med hun nå. Vi har vært gift, vi nå. Kona mi og jeg. I 14 år har vi vært gift. Har vært som en tur i parken. Jurassic Park, ja! Ja! Nei da. Absolutt ikke. Har vært med mer som 14 minutter, altså. Det har gått fort. For 14 minutter. Under vann. Dere husker meg. Jeg gifta meg jo med Ragnar, jeg da. Det gikk jo ikke så veldig bra, kan man si. Så her står jeg da. Singel og firebarnsmor. Ja, du hørte helt riktig. Jeg sa fire barn. Ja, det var liksom et lite øyeblikk der hvor vaginaen min var som en sånn der pestdispenser. Jeg bare spytta ut unger. Men. Nå er jeg singel, så jeg tenkte jeg skulle lage meg en sånn Tinder-profil. Så da skrev jeg liksom sånn, billettmerk BNB. Det mannfolka ikke skjønte, var jo at BNB, det står for velfeit med bart. Ja, det er jo viden kjent, det at han 16-åringen min, han er sjeleglad for at han har fått skjeggveksten til mora si. Og ikke faderen sist, for da hadde han jo ikke hatt noe skjegg, stakkaren. Nei da, men nok om det. Jeg fikk meg jo en date, vet dere. Og når jeg fortalte dette til venninna mi, så sier hun, men kjære venne, da må du jo ta og vokse indrefileten din. Altså, for en skam det må være å ha hår på tusenfryden når man nærmer seg 40, liksom. Men jeg tenkte, skitt, la gå. Så jeg bestilte meg sånn der Brazilian wax. Å, fytti faen, det var vondt! Altså, det var som å røske av seg hele underlivet. Og som om bingosprekken sto i brann. Og da tenker ikke jeg på fotballlaget. For det kunne jo faktisk vært ganske hyggelig. Neida, men nå altså, skal det være så mye mas for å få seg noen ting, så tenker jeg at de har mye bra på nytelse også. Der har de sånn pick-up point. Men nei, har jeg gått gjennom alt dette her sånn, så skal jeg i hvert fall gå på den daten, og det skal jeg i dag. Så kom ut av dusjen i sted, vet du, så har jeg en liten 6-åring da. Kikker han opp på meg, sånn som bare sånne 6-åringer kan, med de der skikkelig dådyrøy, og så sier han,
Åh, mamma, du har så lange, fine pupper. Takk skal du ha. Ja, hva skal jeg si da? Det er jo sant. Jeg har amma de fire ungene også. De er faktisk så lange at den da jeg skulle gå inn på badet, så klarte jeg å klemme den ene i dørklinka. Du må ikke spørre meg hvordan det gikk til. Men det var ikke noe deilig dekk å anbefale. Neida. Men litt senere da, så sto jeg der og sminka meg bare BH-en og trusa. Og så kommer 10-åringen inn da. Faen for noen unger altså. Så sier han, mamma, du skulle ikke hatt en BH til de puppa du har på ryggen nå, da. Han skal være veldig glad for at barnevakta kom akkurat da, den gullklumpen. Single som faen, begge to. Han siste jeg lå med var homo. Men visste jeg kunne datet som 30-åring. I årevis satt jeg kun til pynt. Gubben gjorde aldri et stønt. Endelig skal jeg leke med baller. Det blir slutt å bruke Tinder. Det vil bli veldig rart. En endring vil bli bra, ja det er klart. Nå på første gang på lenge. Vet ikke om jeg er desperat eller en galning, men jeg er rundt der omkring. Og nå for første gang på lenge skal jeg få kjønnslig utveksling. Kvelds luft, jeg solen min, stiller meg opp, er feminin. Sofistikert og svalen, snakket stund. Og plutselig står han faktisk der, rakrygget fremmed, høy og svær. Jeg putter tyggisen inn i munnen. Vi har det herlig hele kvelden. Vil han bli med meg hjem? Håper at han har et digert lem. Nå på første gang på lenge jeg overtenker natta lang. Og på første gang på lenge jeg starter dagen med et pang. Og jeg vet jo det bare er påfunn å drømme om et knull. Men nå på første gang på lenge så er det ikke tull. Unnskyld, jeg må få sjekke baggen din. Nei, vet du hva? Hva får deg egentlig til å tro at jeg gir å stoppe for en sånn simpel tollkontrollør som deg egentlig? Vet du hva? Kanskje disse kan hjelpe på humøret, jenta mi. Prøver du å bestikke en offentlig tjenesteperson? Skjønner jeg det rett, så er det vel ikke åpen for VIPs heller da. Vet du hva? Du kan ta master nå. Yes, master. Si meg adressen din, skal jeg fortelle hvilken film du pleide å leie på Dallas. Husker dere Dallas? Du husker det, du drev det jo. Jeg jobbet på Dallas, jeg. Åt av Lasse. Lill jobba der, hun også, det ser dere. Det var så lokalt å jobbe på Dallas. Eller for dere som ikke er unge nok til å huske Dallas, så var det på en måte gamle dagers Burger King. Men Dallas var altså så lokalt at Jørn Vivestad hadde egen pizza. Hei, Atte, dø! Ja, vi vet hva du skal ha, den er ferdig om et kvarter.
Den var det så lite grønnsaker på at meatlover hos Peppes fremstår som et vegansk alternativ. Visste dere forresten at det er helt sant at man blir hva man spiser? For jeg er mye. Jeg tenkte at jeg skulle begynne... Den satt langt inne. Jeg tenkte jeg skulle begynne det nye året veldig bra, jeg også. Inspirert av første siden på VG, hvor det stod «Slik går du ned 30 kilo på ett kvarter!» Tenkte jeg, yes, det har jeg lyst til å prøve. Leste videre i artikkelen. Du skulle visst nok bare ha et slags spisevindu. Det har jeg aldri hørt om før, men jeg tenkte at hvis det er å sitte i et vindu og folk sitter og ser på at jeg eter, vær så god. Så leste jeg videre, så viste det seg at man skal jo ikke ete noe i det hele tatt. Og da hadde jeg ikke så lyst lenger. Så da bytta vi badevekta i en firepakk med brus, og skrinla planene om å bli tynn og lekker i år også. Altså, jeg kunne godt kutta ut både sjokolade og brus og potetgull, jeg. Men jeg gikk opp så lett. Jeg er tung og spiser alt, særlig kebab uten salat. Burde kanskje slanke meg, men det var før jeg traff deg. Glemte alt om tid og sted. Det var menyn jeg ville se. Min første takeaway gjorde mer for meg enn du noen gang kan forestille deg. Min første takeaway delte jeg med deg. Det fantes bare en meny for meg. Det skjer en gang i alles liv. Du spiser for mye og blir helt stiv. Skulle aldri få spise meg. Men det var før jeg traff. Med deg. Det fantes bare en meny for meg. Tilbud på begravelser. Ja. Ja, og dette handler faktisk om min egen begravelse. Ja, jeg er faktisk ikke interessert jeg, i at de som kommer etter meg skal bli ruinert. Ja, det er jo forståelig. Ja. Og en ting til, jeg har samlet inn på trumfen i alle år til dette formålet. Så da skjønner du sikkert at jeg har et visst budsjett å forholde meg til. Ja, ja. Du kan få se på den brosjyren her, og så lurer jeg på. Vil du ha solist i kirken? Solist? Nei, de der folka der, de tar jo all oppmerksomheten. Og dette skal jo være min dag.
Men annonse, det må jeg ha. Det må du ha, ja. Ja. Hvordan er det? Vil du ha en eller to spalters annonse? Nei, det har jeg ikke tenkt på. Men hvis jeg tar en spalte i Tønsbergs Blad og en i Reavisa, da, hvor mye koster det da? Nei, en rundt regnet 30.000. 30.000? Uff, nei, hvis ikke du har noe bedre alternativ, så tar jeg og lager de plakatene selv. Ta og stryk annonsen. Stryker annonsen, ja. Nei, vent litt. Da vil jeg få et problem med disse her datoene. Ja. Men hvis jeg lager en liten luke der i de plakatene, kunne du ha skrivet på datoen sånn i etterkant? Ja, ja, ikke noe problem. Og hvor mye koster det da? Nei, en 500 kroner. 500 kroner? Så hvis jeg da dæver den første i første, så er det altså snakk om 500 kroner for tre streker. Du synes ikke at det er litt rann i overkant? Jo, altså, vi kan jo kanskje slå det ned til 250. Forbannede blodsugere! Hva sa du? 250. Ja, shit, la gå. Shit, la gå. Er det noe annet jeg kan hjelpe deg med? Ja, transport. Ja, det, men jeg kan jo ikke gå selv. Ja, den saken er jo grei. Hva er det du har å by på der, da? Du, vi har en kjempelekke limousin. Den kommer og henter deg og kjører deg helt til kirken. Limousin? Nei, du har ikke noe billigere alternativ, da. Altså, vil du vite prisen på den limousinen? Det er ikke så ille, skjønner du. Det er bare 1000 kroner kilometer. Å, fytte granskeven! Ja, så vi har... Jeg har jo noe billigere, da. Vi har en standard likkiste, nei, unnskyld, likbil til ja, halve prisen. Nei. Nei! Nei, vet du hva, naboen? Han har fått seg en splitter ny henger. Ja. Det koster bare en konjak å låne den. Nei, og til og med så har du en kappel. Ja. Nei, stryk den. Stryk i transport, ja da. Ja, jeg går for kappelhenger. Kan du bare legge deg rett på kjøla, kanskje, så sparer du den konjaken også? Hva sa du nå? Jeg sa, kiste trenger du kanskje? Ja, kiste, så, ja, så vidt jeg vet, så er jo det lovpålagt. Ja, så det må jeg jo ha. Hva er det du har der, da? Du, jeg har denne flotte superior-kisten her. Hva synes du om den? Ja, kiste er fin, men må jo være noe forferdelig gærent med den der prisen. Nei, nei. Det er 25 000 pluss moms. Ja, nei, du har ikke noe annet å tilby. Så vi har jo en standard likkiste da, til 13 000. Ja, nei, det jeg egentlig er ute etter, det er noe til under tusenlappen. Finns det? Ja, ja, vi har jo en type. Ja, ja. Ubehandlet sponplate. Ja. 995. Ja, nå snakker vi! Det er bare ett problem, da. Den har ikke håndtak. Men det blir ikke mitt problem. Kompisgjengen din, da, antar jeg. Gjeng? Nei, jeg liker ikke at du kaller dem gjeng. Det er så negativt, la deg, hord.
Jeg kaller en disipl her. Mye mer positivt. Gjeng, disipler, kall dem hva du vil. De er noen suseladder. Forrige gang dere var nede på Genesaret sjøen, det fløt med fisk og brød overalt. Ja, ja, ja. Så ble du krøll med bestillingen der. Alt for mye mat. Ja. Og det skal du få betale for. Det er kanskje på tide at du finner deg noe arbeid. Du kan ikke drive dank resten av ditt liv. Nei, jeg skal nok få den tida som er igjen til å gå, altså. Morgendagen er spikra den. Så det. Men du, si meg, hva er det du driver og drasser med deg der, egentlig? Den? Ja, ja, hva er det for noe? Det er den? Mm. Jo, jo! Faren til Judas sitter nede på Golgata. Han driver og pusser opp, og da... Når jeg først skulle den veien, så tenkte jeg at jeg skulle ta med en sånn... takstol. Tror du at jeg er dum? Ja. Faren til Judas, han bruker ratakstoler, han. Det der, det er ingen ratakstol. Nei. Ser mer ut som noe til å henge noe på. Noe pynt eller noe? Ja. Men du, jeg har tenkt litt grann. Jeg lurer på om kanskje vi kunne hatt en sånn guttekveld. Når kunne det passe for deg? Å, det passer dårlig. Nå har jeg blitt opphengt et par dager her nå. Det... Men hva skal du nå, da? Du er jo aldri hjemme. Jeg tenkte jeg skulle chille litt, da. Chille? Chille, ja. Jeg stikker ned på Golgata og ser om det er noen kule cave parties. Cave party? Cave party, ja. Det er jo steinkult. Jeg trenger i hvert fall en tredags for å komme rett. Tre dagers. Du kan ikke drive og ta deg tre dagers i hytt og pine her og der. Jeg skjønner ikke hva det skal bli av deg. Du finner på så mye rart. Ja, Judas finner på mye rart han også. Det var du som drev og spola ned på vannet der. I de nye sandalene. Ja, men han løp etter meg. Dette har vi snakket om. Du skal ei skylde på andre. Ja, men han prøvde å kysse meg. Å. Han var som faren hans også. Hei, gutt, her kommer nå. Du er nødt til å stikke, altså. Det er gutta venter, og det er jo... Ja, ja. Bare ikke hold på sånn at noen finner på å skrive en bok om dette, da. Mens vi tripper på en scene. Det er litt skummelt hvis du står der helt alene. Vi lyser opp, du sitter nede, for jeg er revyartist. Vi står i spenning mens vi håper at det funker. Du har jo tross alt lagt igjen en masse grunker. Vi lyser opp, du sitter nede om igjen. Jeg har en drøm at du vil le og trampe og krampe. Selv om vi flere nummer faktisk måtte rappe. Vi takker deg, du er til stede om og igjen. Vi er artist, vi har gjort det vi gjorde sist. Så lenge du kommer hit, er jeg revy artist. Jeg er revyartist. Det er så gøy å se deg le når vi presterer. Vi koser oss og dette bandet de leverer. Er det slutt alt allerede? Nei, nei, jeg vil ikke hjem.
Vi skal danse, vi skal løfte taket. Vi skal danse, vi skal le og synge. Og alle her på fjell går til å gynge. Vi har gjort det vi gjorde sist. Så lenge du kommer hit, er jeg revyartist. Revyartist. Vi har gjort det vi gjorde sist. Så lenge du kommer hit, er jeg revyartist. Revyartist. Vi har gjort det vi gjorde.